Overing er energi som avviser for eksempel lys, og mesteparten av den type stråling som vi er borti til daglig, er stråling som kommer fra sola. Og solenergi er helt avgjørende for livet vårt på jorda. Og samtidig så kan den type strålingen være ødeleggende for oss, hvis for eksempel atmosfæren vår ikke beskytter oss mot denne type strålingen, og samtidig regulerer temperaturen på jorda. Stråling består av partikler eller fotoner, og stråling er energi som kommer i form av energipakker. Og for eksempel energipakkene i lys kalles for fotoner og har ikke noe masse, mens partikkelstråling har masse og kommer fra atomkjerner. Altså for eksempel alfastråling eller betastråling, hvor alfastråling består av to protoner og to neutroner, som til sammen danner et heliumatom, og det er jo en type masse. Vi har to typer stråling. Vi har elektromagnetisk stråling, og så har vi partikkelstråling. Elektromagnetisk stråling er energi i form av fotoner som vandrer med lysets hastighet fra en strålingskilde, og beveger seg i bølger. Altså elektronene svinger, og så får vi dannet bølgebunner, altså bunner og bølgetopper. Bølgene kan ha ulik frekvens. Det kan være veldig sånne korte bølger, eller det kan være lange bølger. De bølgene som har kort frekvens, de er veldig energirike, som for eksempel gammastråling og røntgenstråling. Mens de lange bølgene, som for eksempel mikrobølger eller radiobølger, de har mindre energi. De bruker vi for eksempel når vi varmer opp maten vår, eller når vi hører på radio. De forskjellige typer elektromagnetiske strålingene kan fordeles i det elektromagnetiske spektret, hvor den synlige delen av spektret gir oss fargene rockbiff, altså regnbuefargene, rød, oransje, gul, grønn, blå, indigo og fiolett. Radiobølgene, som sagt, er de lengste, og gammastrålene er de korteste og mest energirike. Stråling som er mer energirik enn det synlige lyset, som for eksempel røntgenstråling og UV-stråling, er skadelig for oss, mens de lange bølgene, som for eksempel i vanlig lys, energi i vanlig lys som vi ser, er ikke skadelig for oss. For eksempel det lyset som lyser på meg nå, det er energi i form av lys, men det er ikke skadelig for meg. Så kan vi liksom spørre oss om hvor denne type elektromagnetiske strålingen kommer fra. Jo, den kommer fra at atomer får tilført energi, som gjør at elektronene i et atom vil ta fatt på et energisprang, altså de vil hoppe fra et energiskall til et annet, og når det atomet faller tilbake igjen til sin opprinnelige plass, så vil det emittere en type elektromagnetisk stråling i form av synlig blått lys eller synlig rødt lys, for eksempel. Hydrogen, som er det vanligste grunnstoffet i universet, kan dele sine energinivåene E1 til E5. Hvor for eksempel energispranget fra E5 til E2 gir synlig lys, altså blått lys, i den blå delen av emisjonsspektret. Og når den fargen gir meg den fargen blå, så husker vi fra denne rockbiff-regelen at blå, indigo og fiolett er de mest energirike type strålingene, og da kan jeg tenke at ok, blått lys, da betyr det at dette er en type energirik stråling. Mens energispranget fra E3 til E2, det er jo ikke så veldig stort sprang, det er liksom bare et lite sprang, og det gir synlig lys i den røde enden av emisjonsspektret. Det kan for eksempel være mindre energirik type stråling. Og på denne måten så sender et atom ut elektromagnetisk stråling med forskjellige bølgelengder, for eksempel lys i forskjellige farger. Og det fotonet som et atom sendes ut avgjøres av energispranget som elektronene har gjort i atomet. Ioniserende stråling er energi, altså er type stråling som har stor nok energi per kvant til å ionisere et atom eller et molekyl. Og det er for eksempel gammastråling. Sola sender blant annet ut en type ioniserende stråling i form av UV-stråler, altså ultrafiolett stråler, og UV-stråling kan deles inn i UVA, UVB og UVC. UVC er mest energirik og har kortest bølgelengde,
Mens UVA og UVB bruner huden vår, som for eksempel når vi drar på stranda og soler oss, så det UVA og UVB-stråler som treffer huden vår, og som endrer de elastiske fibrene I huden vår, som gjør at vi blir brune. UVA elder huden, og det kan være litt problematisk, fordi UVA har den egenskapen ved at det, som jeg sa, endrer de elastiske fibrene I huden, som gjør at huden vår blir liksom rynkete og liksom gammeldags. Og det kan også være veldig dumt, fordi det kan være kreftfremkallende, og det kan være en sånn en varig miljøpåvirkning. Hvis du for eksempel bor I et land hvor det veldig mye sol, her I Norge for eksempel, så har vi, så kjennes vi ut av at vi ganske bleke, og det jo fordi vi ikke borte I så veldig mye sol, det ikke så veldig mye sol her I løpet av et år, mens for eksempel hvis du bor I Hellas eller Spania, så du I løpet av et år borte I veldig mye sol, og det gjør at de, en, mye brunere enn oss, og to, har en større risiko for å så utvikle for eksempel hudkreft. Og derfor sier man at huden burde ikke eksponeres for alt for mye UV-stråling, fordi igjen det kan være kreftfremkallende. Jorda vår har et tynt lag med luft rundt seg, som vi kaller for atmosfæren, og den beskytter oss hele tiden, ved at den for eksempel regulerer temperatur sammen med drivhuseffekten. Og sammen med sitt ozonlag, altså atmosfæren sammen med sitt ozonlag, beskytter oss mot den daglige kosmetiske strålingen som treffer jorda. I tillegg til at den beskytter oss mot kortbølget og veldig energirik type stråling, for eksempel UV-strålinger fra sola. Nærmest jordoverflaten så består atmosfæren av 78% nitrogengass, 21% oksygengass og ca. 0,04 karbondioksid. I tillegg til vanndamp, som viktig, som en viktig forutsetning for jorda, og en naturlig del av atmosfæren. Ozonlaget stopper veldig mye av denne type UV-strålingen som sendes fra jorda, ved at den absorberes opp I skyene, for eksempel, eller at den stoppes rett og slett før den kommer inn. Men problemet at energi fra UV-strålingen driver kjemiske reaksjoner. Det kan både spalte og danne ozon. Når vi skal danne ozon, så kan vi ta oksygengass, da vi skriver da O2, pluss UV. Altså vi skriver bare UV, det UV-stråler, reaksjonsspill, og da får vi danne to frie oksygenatomer. Et oksygenatom vil binde seg til oksygengassen, og da får vi dannet ozon. Når det for eksempel ozon skal spaltes, så skriver vi O3 pluss UV, at ozonlaget treffes av UV-stråler, og det frigjøres et fritt oksygenatom og oksygengass. I ozonlaget så det en balanse mellom ozonnedbrytende og ozonoppbyggende prosesser. Og for 30 år siden så var det en ganske stor bekymring for fortynning av ozonlaget, som førte at det fenomenet ble kalt for ozonhullet. Fortynningen av ozonlaget vårt gjør at mer UV-stråler kan slippe gjennom og skade livet på jorda, rett og slett. Og typiske, altså ozonlaget svinger litt, det har sånne naturlige svingninger, fortynningen også, har sånne naturlige årsaker, men det også på grunn av menneskeskapte utslipp. Og eksempler på type gasser som kan bryte ned ozonmolekyler nitrogenoksider og klorfluorkarboner. Klorfluorkarboner kortere sagt KFK-gasser, og KFK-gasser avgir kloratomer som kan reagere med ozonmolekyler og derfor bryte dem ned, og det litt dumt. Så i 1987, sammen med Montreal-protokollen, så ble det forbudt bruk og produksjon av KFK-gasser. Drivhuseffekten et veldig gammelt fenomen. For 30 millioner år siden så bidro gassen I atmosfæren til at temperaturen økte på jorda. Sammen med lysenergi, vann, oksygen og karbondioksid, så drivhuseffekten en helt sånn forutsetning for absolutt alt liv på jorda.
Og drivhuseffekten er en slags varmebalanse mellom der, altså der innstrålingen fra sola er lik utstrålingen fra jorda. Gjennomsnittstemperaturen på jorda er jo 14 grader. Uten drivhuseffekten så ville temperaturen på jorda vært minus 18. Og da kan vi jo si det at drivhuseffekten er noe positivt, fordi uten den så hadde vi hatt komplett istid hele tiden. Og det er jo, ja, det hadde ikke vært så veldig gøy. Bare 50% av strålingen fra sola trenger ned til jordoverflaten, og resten blir reflektert av gasser i atmosfæren og av for eksempel skyer. Mesteparten av strålene som når jordoverflaten reflekteres tilbake igjen, har veldig kort bølge, altså. Mesteparten av de UV-strålene fra sola som treffer jordoverflaten har korte bølgelengder og er veldig energirike, og de varmer opp jordoverflaten. Og jordoverflaten sender tilbake langbølgede varmestråler som plukkes opp av klimagasser i atmosfæren vår. Og jo mer klimagasser det finnes i atmosfæren vår, jo mindre vil slippes ut igjen, og da øker jo temperaturen. Så da kan det jo tenkes at problemet er jo ikke at drivhuseffekten er noe dum. Problemet er global oppvarming. Altså det at vi slipper ut større utslipp av for eksempel karbondioksid, metangass for eksempel, gjør at klimagassene blir mye større og plukker opp veldig mye mer av den strålingen som sendes tilbake fra jorda. Og som jeg sa, så blir en stor del av de gassene, altså en stor del av tilbakestrålingen absorbert av gassen i atmosfæren og sender varmestrålingen tilbake igjen til jordoverflaten. Gasser som for eksempel vanndamp, H2O, CO2 og metan er typiske klimagasser. De danner et slags varmeskjold som bremser utstrålingen fra jorda. Problemet med en menneskeskapt drivhuseffekt er at fra 1850 til 2016 har temperaturen på jorda steget med 1 grad. Og det omtales ofte som global oppvarming. Økt CO2-utslipp ved forbrenning av for eksempel bensin eller diesel gjør at utslippingen av strålingen gjennom klimagassene blir mye mindre. Det gjør også at klimagasser reflekterer tilbake enda mer varmestråler, som gjør at jordoverflaten sakte men sikkert varmes opp litt etter litt. Nordlyset er også en viktig del av det kapittel 9 som heter stråling. Og det er solaktiviteten på sola som gir oss nordlyset. På jorda så skjer det jo eksplosjoner, ikke sant? På jorda er det mange millioner varmegrader, og det består av mange, mange ladde partikler. Og når det skjer eksplosjoner på jorda, så vil mange av disse ladde partiklene fly ut, og samtidig da også trekkes ut av magnetfeltene på jorda, som etter hvert da brytes, fordi de slipper så veldig langt ut, så bryter de, og så forsvinner de i en veldig, veldig høy hastighet mot jorda. De vil jo underveis passere flere planeter, sant? Så de bare passerer ned denne skyen, altså plasmaskyen, som består av ladde partikler på vei mot jorda. Plasmaskyen, altså solvinden, vil først og fremst treffe dagsiden av jorda og bli dratt mot Nordpolen og Sørpolen, som vil gi oss dagnordlyset. Etter det så vil plasmaskinen vil fortsette over på nattsiden, danne et sånt rundt beltet, og så komme tilbake igjen etter det. Og da vil de dratt inn til Nordpolen og Sydpolen. Når disse partiklene fra solvinden trekkes inn igjen mot atmosfæren vår, så vil de partiklene kollidere med atomer i de vil kollidere med atomene i atmosfæren, altså nitrogen og oksygen. Og det er dette som gir oss nordlyset. Når nitrogen for eksempel får tilført energi i form av ladde partikler, så vil elektronene i nitrogen eksitere til et høyere energinivå,
Og det gjør at når de faller tilbake, altså deeksiterer, så emitterer de lys i forskjellige farger. Og det er dette som gir oss nordlyset. Samme skjer med oksygen. Og oksygen gir oss en grønnaktig farge som vi kan se på himlen på natta. Og nitrogen gir oss en blå og rød type farge. Norge ligger under nordlysovalen, altså over disse polene så er det en sånn oval som det er forskjellige land som ligger under. Og med tiden i døgnet så flyttes denne ovalen, og så gjør at på spesielle tider av døgnet så kan man se best nordlyset. I tillegg så er jo Norge viktig for nordlysforskningen, fordi på grunn av den geografiske plasseringen vår under nordlysovalen, på grunn av at det er lettere å bosette seg i Norge og studere nordlyset her, enn for eksempel midt på Grønland. Klimaet vårt tillater oss også å studere mer av dette her. Og samtidig så har vi en nordmann som heter Christian Birkeland, som forklarte dette med nordlysfenomenet i 1904 med dette Terrella-prosjektet hans. Han tok en kasse, en glasskasse, hvor inn i midten så hadde han noe som skulle simulere jorda, altså Terrella. Han pumpet ut alt som inni denne glasskula, som gjør at inni den så var det mest mulig oksygenfritt, for eksempel. Og det gjør at når han da sendte inn laddepartikler, så ble det dannet en sånn lyskilde rundt denne Terrellaen. Og det var på en måte sånn han forklarte dette nordlysfenomenet. Samtidig så har jo vi mennesker i dag den teknologien til at vi kan tolke strålingen fra universet. Vi kan for eksempel finne ut av mye av disse type objektene. Og sola er jo hovedkilden til strålingen inn mot jorda. Elektromagnetisk stråling er hovedtypen stråling som jorda mottar. Og med forskning så kan vi tolke denne type strålingen. Og vi kan finne ut av veldig mye mer om disse objektene. Med spektret for eksempel så kan man finne ut av hva slags grunnstoff en stjerne består av. Vi kan se hva slags grunnstoff som er i rommet mellom lyskilden og meg. Mellom det lyset jeg ser på nå, så kan jeg se hva slags grunnstoff som er mellom meg, hvis dette hadde vært en stjerne. Når et atom i gassform blir tilført energi, så blir det eksitert, og da sendes det ut lys. Hvert grunnstoff sender ut et helt bestemt, en helt bestemt bølgelengde, og med sitt bestemte linjespekter. Dersom en gass varmes opp såpass mye at den lyser, så vil den sende ut stråling med bestemte bølgelengder. De kan vise oss hva slags gasser en stjerne består av gjennom et emisjonsspekter. Dersom lys sendes gjennom en kald gass, så vil noe av denne strålingen absorberes gjennom et absorpsjonsspekter. De svarte linjene i de aktuelle bølgelengdene er ulike for absolutt alle. Det sier som en sånn, egentlig, sånn fingeravtrykk. Derfor er det mulig for oss å se hva slags gasslyset har gått igjennom.